Det som kalles den såkalte sirkulærøkonomien kommer til å bre om seg. Den har jo utgangspunkt I at vi skal bruke avfallet fra en ressurs og en næring inn I prosessene I en ny næring og tjene nye penger på det. Det at man bruker for eksempel avfall fra lakseproduksjon for å skape energi, øker jo også verdien av lakseproduksjon. Og på samme måte så kommer vi til å se det innenfor jordbruket, innenfor skogbruket, og vi ser det allerede også innenfor industriproduksjon. Det å få til sirkulære prosesser, det en målsetting for Trøndelag, og det også det som fremtidsrettet. Da utnytter vi ressursene på kloden bedre.